Så bra. Vær så god. Jingle. Da setter vi i gang. Hei alle sammen, hyggelig å se dere. Og dette her er et lavterskeltilbud fra mer til deg som er spesielt interessert i alt som har med mer å gjøre. Altså, Ja, og da mer, understreker vi mer. spesielt interessert. De som ikke er Spesielt spesielt interessert. Til dere som vil ha Ekstremt mer. interesserte. Skru av så lenge. Fordi vi ga ut en single nå for ikke mange dagene siden som heter Across the Ocean, tilgjengelig på det ganske internett, på alle mulige plattformer. Så vi håper jo dere har lyst til å gå og høre på den. Så vi tenkte vi skulle bare høre gjennom låta i dag, og så kanskje gi dere noen litt sånn fun facts og kanskje noen røverhistorier, eller kanskje noen spøkelseshistorier fra utspillinga av Across the Ocean. Så vi kan jo introdusere oss. Da har vi en langhåra fyr med briller. Hva heter du? Jeg heter Eivind. Veldig bra. Hva gjør du mer? Hei, Flow. Og du Skal jeg ta spiller over? gitar i mer? Jeg spiller gitar i mer. Ikke sant. Og så har vi med fin i sveisen. Er det meg du snakker om da? Fordi han er nederst til høyre hos tusen meg. takk. Ja. Det er Ole som sitter her med keyboard ved min side, og det er det jeg gjør mest av i mer. Av og til litt andre småting, men mest keyboard. Og klokkespill, ikke minst på Klokkespill den på låta her. Ja, ikke minst. Og så har vi med caps og briller. Det er meg, det. Det er deg. Jeg er Lars, og jeg har vært så heldig for å produsere den siste plata deres. Det er det jeg har gjort. Det Og er det en er vi ære. veldig, En stor veldig ære. glad for. Ja, det er en Så ære for oss også. Så hyggelig å si. Men, og jeg heter Knut og synger, og har skrevet mesteparten av teksten på den låta her. Og jeg behøver ikke å si så mye mer om det. Men, eller, den handler kanskje litt om, det handler om å lengte. Det handler om å lengte ut over havet, rett og slett. Litt Rune Rudberg-style da. Ut mot havet, altså. Men vi kan bare sette i gang og høre på låta, så stopper vi når vi finner ut at vi kommer på noe. Skal vi gjøre det? La oss gjøre det. Klar, ferdig, gå. Da prøver vi. Ja, vi kan kanskje stoppe allerede der. La oss stoppe der. Ja, det synes jeg vi kan. Spennende, spennende. Ja, det var den ukulela, ja. Stemmer. Her er ukulela, vet du. Ja. Ukulela som jeg hadde med meg da vi var ute i skogen hjemme der jeg og Johanne er også min medsanger i mer og medsøster, holdt jeg på å si, min søster. Og da har vi hatt flere runder egentlig, da vi har hatt litt sånn leirskole ute i skogen. Og så hadde jeg med ukulele. Jeg kan jo ikke ukulele, jeg aner ikke hva noen av akkordene jeg har spilt etter, men da i en pause da man egentlig ikke skal spille. Stemmer ikke det, Ole? Ja, nei, det var det. Vi blir aldri helt enige om det da, om man skal spille i pausen, eller om det er liksom rekreasjonstid. Men Knut klarte ikke å ligge unna den ukulela, og da satt han der og klimpra litt. Ja, nå hører vi Og nå at følgende Ole Toner kom. er lærer på videregående skole. Det merker man nå. Du har til og med vært læreren min på videregående skole. Ja, Men tenk det. samme det. Ok, så da begynte jeg bare å så klimper fram disse akkordet her da. Satt sånn her med ukulele. Nei, Ikke sant? ikke sant? Og så er den vanskelige. Ja, for det husker vi også diskuterte om vi skulle endre den tona der opp til sånn da, eller om vi ikke skulle gjøre det, for om det, ja, det var lang diskusjon. Fordi Knut syntes det var for vanskelig på ukulele. Det var akkurat det jeg skulle til å spørre om. Jo, men den er litt vanskelig. Men, eller nei, det er ikke det, men jeg var dårlig på ukulele. Men det er jo egentlig ganske, det er jo sånn vanlig triks det, og så begynne å skrive låter på instrumenter man ikke kan, for da kommer det ofte litt andre ting enn hvis man bare setter seg over piano og klasker det man har til. Men så har jeg litt sånn harpefetisj, så jeg bare må, så kan ikke du spille på harpe?
Eller på harpe? ja, med synten din. Jo, jeg fant jo en harpelyd. Jeg gravde langt ned i en synt og fant en harpelyd. Men så har vi vel også et sånn der, litt sånn dogme om at når man spiller synt i mer, så skal det jo kanskje ikke låte for likt det instrumentet som synten skal lage. Så da måtte vi tilbake i tid til en gammel klassiker som heter Yamaha DX7. Så du hører litt på den nå, eller? Ja, vi kan høre litt på den nå. For den, det Du får den her nå. Ja, du har den der, ja. Så det harpete. Klassiker Det skal ikke være av en litt som synt. harpe. Ja, det var sånn passe kunstig harpelyd. Ok, så det var liksom, det var der det startet. Skal vi høre videre? La oss høre videre. Det synes jeg. Skal jeg legge frem ukulelen? Ja, stopp den der. Det her er jo spøkelset vårt. For der kommer det, vi har døpt det for Hvalsangen. Og den har som egentlig ingen av oss har noensinne skrevet det. Den bare dukket opp av seg selv. Og det er litt Vil du høre ekkelt. den i solo en gang, eller? Ja, kjør den i solo. Ok, det er den her da. Ja. Og det her er jo da et spøkelse som dukket opp på et ikke et øvingskap, men et liveopptak fra en konsert vi hadde på Finstadfest. Første gang vi spilte låta live, faktisk. Ja, stemmer. Og da hadde ikke denne Hvalsangen blitt laget enda. Men kan du høre på det opptaket også fra den konserten? Da det plutselig bare kommer, og det er vanskelig å høre om det er en stemme, hva er det? Men det passet i hvert fall veldig fint inn, da, så det ble en del av låta, det er et spøkelse her. La oss høre. Nå kommer det veldig snart. Det er ikke bare at du skødder deg, Ole. Nei, absolutt ikke. Det Kan skjer være aldri. skødding. Du gjør jo aldri det. Nei, men hvis det er noen som klarer å identifisere den lyden, så er vi glad for tips, altså. Jeg tror det er Eilif Gullvåg Hartvedt, så hvis du ser på dette, Eilif, kan du avkrefte eller bekrefte det? Sannsynlig. Ok, skal vi høre litt videre? Vi kan ta oss litt videre. Du kan bare si det at når vi da skulle gjenskape, for det var vel Eivind som oppdaget dette her på opptaket, og fant at det putter vi gjerne inn i innspillingen. Og det vi gjorde da var jo også dra den omtalte harpelyden ut i time, sånn at det ble en avlang harpelyd. Det var det vi hørte fra Lars nå nettopp. Skal vi høre videre? La oss høre videre. Ja. Det kan ta lang tid. Du kan høre litt lenger. Across the ocean, there's a promised land, and it's calling me. It's calling me. An invitation, like an open hand. It's calling me from across the sea. Ok. Jeg spør, Knut her sies jo tittelen på låta. Er dette refrenget? Ja, det er jo et spørsmål som de lærde må strides om tre. Men jeg tror det er jo ikke egentlig en sang som har noe refreng. Den er på en måte, men den har jo det hooket da. Across the ocean. Som på en måte kommer igjen og igjen. Men var ikke det egentlig en sånn idé vi også hadde om at låta skulle ikke ha noe tydelig vers eller refreng? At vi ønsket å likestille så folk rett og slett skulle få lov til å lure litt. Ja, det er jo litt digg og også det tenker vi gjør i mer også ofte her, at vi prøver å ikke nødvendigvis tenke helt sånn standard da. At det er litt sånn litt sånn sandkasseband liker jeg å kalle det. At vi kan gjøre litt hva vi vil, og da blir det litt sånn. Da vi jobbet med låta, så heter vel den delen her Dugg, var det ikke det?
Ja, dette var dugg. Ja, for vi ville ha sånne vi ville ha navn på delene som ikke var hierarkiske. Vi skal ikke snakke om A-del og B-del, sånn som man snakker om et A-lag og B-lag. Vi skulle ha likestilte, så kunne få helt andre navn. Så da var det vel gress og... Nei, dette var dugg. Nå Ja, kommer gress. Ja, Gress dette kommer var, nå. og så var det jord. Ja. Ja, jord er... Ja, det var arbeidstitler. Det er bra. La oss høre på gress, da. Er det neste del, da? Det er neste del, da. Jeg tror det. Neste del. Yes, her kommer den. Oh, won't you carry me away? I've been waiting here. Litt gressende. Gresselig. Veldig gressete. Det ligger litt i trommene. I'm ripping up the seams, but still my bones are holding me babe. Det er litt frekt hvordan du bare går med en tone der. I've been waiting here forever, waiting here. Beyond my body, there's a universe so close to me, Sånn går det dagen. so close to me. Begynner å stryke og komme litt på. Beyond my Stryker våre Åsa og borders where Ingvild. I'm on the verge of a symphony, but Skal it's det sies out da, of kan reach. stoppe litt kanskje, at dette her er jo, dette vil jeg kanskje si er en av de første låtene hvor de virkelig jobbet kollektivt, alle 8 i Ja. bandet, om å kaste ut ideer, og den ideen her, vet jeg, det var det strykerne selv som på en måte konstruerte, og vi bidrog vel med vårt hele veien, og brukte en sånn her whiteboard-tavle og prøvde å notere, og ordentlig sånn sandkasseprosjekt var den låta her, altså. Det lurer jeg på, fordi det strykegreia er litt som bølgemotiv. Husker du hvor tidlig i prosessen den frasen 'Across the Ocean' kom, Knut? Det kommer med en gang. Ja, Og det er ikke ofte sant? sånn, når jeg skriver, eller når ting kommer, så kommer det ofte med ofte sånne ord, sånn, 'Across the ocean', det er bare, den kommer. Ganske fort. Og da er det veldig vanskelig å endre på det. Når det først har kommet liksom den teksten og den meloditingen, så er det sånn, det er liksom sånn det er. Og jeg tror jeg er nok ganske sånn hukkete anlagt. At det liksom bare, ja. Hukket Så det anlagt. de kommer i hooks. Og det, eller, ja, det må andre definere om det er et hook da, men jeg tenker at det er det. Men ja, så den har alltid vært der, så havet har alltid vært med. Det er jo gøy å høre på det, altså det liveopptaket fra, det var vel 2 uker etter at vi begynte å jobbe med låta, at den ble spilt live. Og egentlig alltid har låta forandret seg veldig lite siden da, det er som satt seg ganske fort da. Så var jo andre låter som tar 2 år fra første idé til den er klar. Absolutt. Så den her måtte, kom veldig naturlig. Det varierer jo veldig. Mm. Skal vi høre litt videre? La oss høre litt videre. While I'm anchored to the ground, the tearing wind is at my day. Er det din kan ikke- On to me. Ja, det er Star Wars, det. litt Star Wars der? Dette er ikke mitt verk i hvert fall. Det er deg der, Lars, er ikke det? Ja, det er noen mugeting. Ja, litt sånn R2D2-lyder som ble lagt inn. Det trommene her ble også kanskje litt forandret på i forhold til hva det var fra liveopptaket, tror jeg. Ja, Jeg tror ikke jeg har hørt hvordan det var på liveopptak, men det er vel kanskje samme grunnrytme i bånd. ja, det er Mats har den der veldig runde lyden som egentlig bare høres ut som lyden av at han slår på en pad. Nettopp. Skjønner. Skal vi ta oss og høre videre, eller? Ja. Det kan Hva vi som kommer gjøre. etter her? Hvis ikke jeg hadde noe mer å si om den delen der. Nei, nå kommer vi til jord, vet du. Det er jo en rå del. Jord, ja. Det er jord. Den er Da litt tar vi Ikke Og C-delen, hører dette på er jord. jord. Da hører vi på Nei, jord. ikke se det. Ikke bridge, det er jord. Nei, nei, nei. Jord. If I ever find you, I'll forever buy
action på vokalene. Ganske mye. Det der var vel en del som vi kanskje en stund sleit litt med å finne ut helt hvordan skulle være. Så det kom jo noen løsninger etter hvert med å putte på en del litt sånne effekter. Det synes jeg jo ble ganske vellykka etter hvert, for å få en farge og få et eget preg på den delen. Litt sånn psychedelic del. Ja, så det er noen ganger man må bare slå seg til ro med at ok, det er ikke så veldig mange akkorder eller sånt noe her, men det finnes alltid andre ting i skuffen som man kan putte på, som jeg synes Ja, for det tror jeg også er noe vi ofte kan eller som jeg synes vi også har vært litt flinke til på den plata her, og det å holde oss i en feeling at vi liksom ikke alltid må videre til neste akkord, eller må videre til neste del, at det kan liksom ja, det er kanskje 8 takter da, men at man liksom kan holde seg i en stemning da, at man ikke alltid må videre til Ja, en ny noe med det å akkord, til en dyrke en moderasjon, groove liksom. også da, at det her er en fin flyt og en fin groove. Dette er også ett av to Men steder da kan vi jo mens vi Ja, unnskyld. Nei, jeg vil si det er ett av to steder på den nye plata hvor jeg spiller mandolin. Ja, Veldig riktig for meg. det er sant. Kun en åpen G-streng hele veien. Daga, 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 daga. Med Vi kan jo den her. kanskje kommentere det med hele formen også, da, som vi som kanskje er litt typisk. Det at det går en stund før det egentlig skjer noe ordentlig forandring. Det har ikke skjedd Eller ofte ennå, da. så- Men Det som ofte, og spesielt, og det er nok enda mer på forrige plate enn den her, men at låtene har en sånn, litt sånn hockeykølleform, at det holder en del krutt tilbake før det liksom eksploderer liksom på slutten, og det skal vi høre snart, at liksom der man får ofte det der og så tar det av liksom. Og jeg synes det er i veldig eksponentiell digg da, når det liksom eksponentiell vekst, sånn i intensitet. Det liker jeg. Man får en sånn skikkelig forløsning da, med både modulasjon og instrumentering og alt. ok. Skal vi ta oss og gå videre da? Da går vi videre. La oss høre på neste del. Dugg 3. Across the ocean, there's a promised land. Og her er også en del hvor jeg synes det er veldig gøy når jeg og Johanne kan synge unisont og bare blendes og sånt i gang. Dette er yndlingsstedet mitt. Across the ocean, in the snow white sand. Og der skjer det jo noe. Det kan vi kommentere. Egentlig så var vi vel litt inne på det i stad også, men vi går jo ikke av veien for en god moderasjon eller et tonalt rykk. Altså det liker vi veldig godt å gjøre, og da må vi ta de utfordringene det byr på med å komme oss tilbake igjen for å få en akkordrekke som fungerer. Det er ofte litt sånn, kan være litt fiklete noen ganger, men vi synes kanskje det er verdt det. Også at modulasjoner skal oppleves organisk, at det ikke skal være en sånn fångad av en stormvind, fångad av en stormvind. Det kan ikke være den. Det må liksom skje litt organisk. Men det er litt sånn sudoku da, å få det til å gå opp. Men vi kan jo høre litt videre, og så har jeg også litt lyst til å bare høre på bare stryke. Ja, vi må høre på stryk. Ja, vi må bare høre på stryk. bare stryk. Det er jo en det er en egen opplevelse. Jeg tror det blir en EP. Skal vi ta oss og høre litt videre? Ja, kjør på. Hva sa du for noe, Eivind? Ja. Kjør bare stryk. Jeg sier at det blir en EP i etterkant, tror jeg nesten. Med bare stryk. Skal vi høre bare stryk nå, eller? Ja, gjør det. Ok. Da får vi bare stryk snart. Ta fra du, det er liksom da, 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 da. Jepp. Det er jo, på første plata så brukte vi jo strykekvartett nesten gjennom hele. Mens her er det jo bare Åsa Engvild. Så i stedet for cello så er det rett og slett en bratsj med oktavpedal. En POG. Ja, en Og POG. ganske mange sånne overdubs. De Ja. sto jo i studio og jobba. Hvor mange Fordi at strykespor- det er disse to Hvor mange strykespor er det, Lars? Det er vel, synes jeg se om jeg kan regne dette riktig da. Det er i hvert fall, det er vel 23 stereospor Ja. på den låta her. I hvert fall. Så da har de Og- gjort i hvert fall 23 spor da. Og hvor mange spor er det totalt på hele låta? Å ja, nei, det har jeg ikke helt oversikt over her, for det er mye stems her. Ja. Så, men akkurat her hvor jeg sitter nå, så er vi på 67, men det er mye stems. Så vi er 120 godt da. over 100, liksom. Ja. Ja, Mer. det er det.
Skal vi høre stykket? Mer. More Her kommer is det. more. Er det bare meg, eller er det Nydelig. sånn Tintin-vibes på denne? Jeg tenkte at det Det er er veldig bare filmmusikk. deg. Det er jo også den derre å modellere liten tæsj er jo ekstremt filmmusikk, da. Ikke sant? Til alle nerdsa der ute. Yes. Modellere liten tæsj. Da blir det filmmusikk. When in doubt. Her kommer triksene en etter en. Men det synes jeg, og det er også veldig gøy med vi har Henning Svoren i Ocean Sound, som har miksa plata. Klart å liksom få alle de forskjellige delene til, eller nei, alle de forskjellige elementene da, i arrangementet. Altså, fordi det er jo veldig ofte sånn som her, er det så busy da, at alle gjør hver sine ting. Men at alt kan skilles ut allikevel er veldig digg da. Samtidig som man også har klart å velge, altså og det er nok bra med å ha noen litt utenfra som gjør det, at man ikke gjør det selv, fordi da må man gjøre noen harde valg. Da. Nå er dette viktig, nå er dette viktig. Og det er sånn som her da, med det strykearrangementet, så vil jeg at det burde bare vært sånn, det burde være det eneste man hører, men så er det liksom det samspillet som er greia. Og da er det gøy å kunne trekke det ut. Men skal vi høre på det med alle? La oss gjøre det. Skal jeg bare poengtere også at dette er den umiksa versjonen vi hører på. Ja, Ja, dette er ikke en Bare sånn at folk vet det. At dette er det som Ikke var sant. sendt til Henning. Da. Vi kan høre den så det her delen er liksom med bare alle. en råmix vi hører nå. Ja, så vidt det. Ja. Across the ocean in the snow white sand. Will you wait for me? Wait for me. Across the ocean there's a promised land, and it's calling me. It's calling me. Hva er det klokkespillet? Jeg fant igjen klokkespillet som tidligere nevnt er mitt biinstrument, som jeg fikk lov til å spille noen toner på denne låta. Denne her. Det er jo toppen av Ja, der kransekaka, har vi det. prikken over Her i-en er der. den. Ja, det er prikken over i-en. Det gir et Rosinen i lite pølsa. lyst. Ja. Og den er jo en ganske lys låt da, i forhold til ganske mange andre låter på plata, som har kanskje mer fuzz-gitar, mer liksom ja, litt mer sånn tyngre elementer, liksom tyngre også sånn, ja, føles litt mer mollstemte kanskje. Så er den her ganske sånn anthem-aktig, liksom, at den er litt lysere og litt ja, litt mer poppa. Så jeg synes den på en måte gir en fin farge til plata som helhet. Absolutt. Det er for å lure folk inn. Ja, inn i mørket, liksom. Ja. Ja. Inn i proggen. Skulle vi si noe om den koringa? Ja, det var Er akkurat det jeg noe å lurte på snakke sjøl. om? Ja. Det er jo et sammensurium.
Ja, vi var jo ganske tidlig ute med å operere i kohorter når vi holdt på med pålegg på denne innspillingen, så det er gjort i mange forskjellige store og små studioer rundt omkring, sånn at vi klumpa sammen Hamarsingene i Dakota-studio til Ørnulf Snortheim her på Hamar. Det Dakota. var vel en Dakota? Ok, Dakota-studio. Ja. Så det var liksom Hamar-laget, og så la vel de andre på, så det er jo alle 8 og hver så det som korer her. Ja, vi gjorde de som var i Oslo, gjorde det hjemme hos meg. Hjemme på soverommet mitt der Oslo-gjengen spilte inn. Ja. Så Høre? det er godt fordelt utover. Ja, Søre. Ja. Det låter veldig fint. Across the ocean. Et skorpete hav. Et skorpete hav. Jeg hører opptaksrommet til Ørnulf som er veldig klangfullt. Ja, Klangrikt. det er distinkt. Det blei med hele veien. Jeg synes det låter veldig fint. Men det er så deilig også å spille inn i gode rom, og det er jo også det som vi hørte på strykeren der i stad, som der spilte inn da Åsa og Ingvild stått sammen og spilte inn inne på Ocean Sound i opptaksrommet der. Og da får du får så sinnssykt mye rikere lyd da. Du hører spesielt godt på sånn som stryker og sånn, at du får det er noe med overtonene og liksom, ja, hvor mye man får igjen for å spille inn sånne ting, spesielt akustiske instrumenter sånn, i et godt rom. Det synes jeg liksom, ja, det synes jeg er veldig kult å høre hvor sinnssykt mye det har å si da, for sammen til slutt også. Og Ja, og det også, gir så gode arbeidsforhold som man holder på, at man føler man får til et og annet da, i et godt rom. Så igjen, takk til Henning Svoren, som også var tekniker da vi var oppe på Giske for 3 år siden og spilte inn. Det var Ja, det er 3 år siden nå, faktisk. Ja, det var det. Oktober 2017. Den har modna lenge, da. Den er vellagret og modna. Årgangsplate. Ja. Årgangsplate. Men jeg tror det er bra at vi har tatt oss god tid til å få det som vi vil ha det, tenker jeg. Jeg tror Og det. så blir det sinnssykt deilig å få den ut. 29. januar. 29. januar, da slipper vi plate. Håper jo at alle har lyst til å høre på den. Og det går allerede an også å forhåndsbestille den i iTunes. Det går også an å forhåndsbestille LP, som blir veldig fint, med nydelig coverart av Simen og Helena. Og det er nei, jeg gleder meg, altså. Tror det blir Jeg kjempebra. til å få ut driten til alle dere der ute. Alle dere hundrevis av mennesker som ser på oss da. Jeg lurer på, skal vi Og så, avslutte, Lars, med å høre på en liten tweet som du fant igjen på starten av låta? Skjønner du hva jeg mener? Treat. En liten tweet. Det var vel Knut som følte seg inspirert da han spilte inn vokalen, og syntes det var litt lenge å vente. Som kanskje ikke visste helt at opptaksknappen var på, eller kanskje han Jeg gjorde tror det. jeg Ja, den har jeg dessverre ikke her sånn akkurat nå, men jeg kan finne den fram fort. Da klipper vi. Da er jeg klar igjen. ja. Så her kommer da en fin avslutning. La oss lytte til det. Jeg husker ikke, er det et dikt eller noe sånt? Det er noe sånt. Veldig fint dikt. Det kommer av og til litt sånn der litt dikt når jeg får ånd. Det er gjennom Spontan musikken vi poesi. får utfolde oss. Det er der vi møter oss selv. Det er der vi møter andre. Musikken forteller noe om hvem vi er, ikke bare om hvor vi kommer fra, eller hva vi gjør. Musikkens mysterium finnes rundt oss. Det finnes i oss, og den finnes hver dag. Hvorfor er ikke det med? Musikken er overalt. I et lite barns smil og i en gammel manns rumpe. Derfor. Veldig, Og veldig med bra. det så takker vi for av musikken av musikkens mysterium. Og musikken for siden. Ja. Og vi takker for oss. Og hvis dere har lyst på forhåndsbestilt plata,
Og hør på Across the Ocean på hvor enn du måtte ønske. Den ligger ute overalt. Og hvis dere har synes dette var gøy, så skriv gjerne en nå føler jeg meg som en YouTuber, det er så gøy. Ja, kjør på. Hvis dere synes, så skriv en kommentar nede om dere synes dette var artig, og om vi skal gjøre det på flere låtene etter hvert som de kommer ut. Ligger den på MySpace? Yes. Det håper jeg. Eller er det vi siste? Ok. Ha det! Ja,